Jeg bor enda ca. 500-600 fisk i tanken her totalt. Så de som nå her fremme, det er de som er sulten. Resten de ligger baki og kommer kanskje frem til neste dykk. Å, ja, det var to. Skal jeg bare si først, har dere spørsmål, kom til meg. Det er litt sånn, ikke alle andre dukker frem, så blir det litt sånn halvt-halvt. Men har dere lyst til å komme frem, hils på dykker, så bare gjør det. As you just saw, the bag is empty. If you want to come forward and say hello to the diver, take a picture or something, please do. If you have any questions, please come to me. And thank you for your attention, everybody. Please come forward. And just to give you a tip, the otter suicide at 2 o'clock and the penguins at 2:30. Hope you have a wonderful day, Helle. Thank you.